Hallo, hallo YouTube, og i dag skal vi spille Minecraft, og vi skal selvfølgelig spille... Det står her, nei det står det ikke, jo der står det, The Lab! Det har vi spilt før på kanalen selvfølgelig, du kan også sjekke ut denne episoden, men i dag skal jeg spille det igjen, og jeg tror vi bare setter i gang. Da har jeg kommet meg inn i lobbyen, jeg vet ikke om lyden kanskje er litt under lav, jeg setter det opp på 4. For jeg fant ut at 9, det var tydeligvis for høyt, og da tror jeg 2 blir for lavt, så da setter vi på 4. Fordi da blir det kanskje akkurat passe. Vi får se nå. Jeg hører ikke så mye, men lyden blir høyere for dere av en merkelig grunn. Det er det som er litt rart. Skal vi se. Ja, det er greit. Bare spinn den dritten. Jeg vil bare vite hvilket spill jeg skal spille. Whack-a-mob. Catastrophic. Og fight. Whack-a-mob har jeg aldri spilt. Jeg har ikke spilt noen av dem, jeg faktisk. Ja, dette her er vel andre, tredje gangen. Fjerde, femte gangen, kanskje? Spiller The Lab? Jeg vet ikke. Jeg har ikke spilt det sånn super mye, egentlig. Hva er dette? Shoot mobs to gain points. Mobs are away. Mobs are away. Give more. Ok, jeg skal skyte dem med bue da. Og så skal jeg treffe de som er lengst bak for å få mest poeng, og de som er nærmest for å få minst mulig poeng, og så videre. Jeg skjønner. Dette var ikke lett. Jeg pleide å være mye bedre med bueskyting nå, men nå er det så utrolig lenge siden jeg har spilt Minecraft at det... Det er ikke til å tro. Det er helt forferdelig. Burde vel begynne å spille det mye mer, regner jeg med, men... Sånn har det ikke blitt, sånn har det ikke blitt, altså. Jeg har for det meste spilt GTA 5 i det siste enn jeg har spilt. Nå har det gått utrolig mye tid til russetiden min i det siste. Det er helt forferdelig dessverre. Men nå er den endelig over, eller sånn, nesten i hvert fall. Vi skal bare få solgt bilen vår, og så er den over da. Men jeg trenger vel ikke å snakke så veldig mye om det, tror jeg. Jeg trodde gamen var over ennå, når den... Announce-tingen kom opp, den meldingen. Traff en. Jeg vet ikke hvor bra jeg gjør det nå. Jeg gidder ikke å se på scoren enda. Dr. Suk. Nei, vant jeg? Ok, jeg vant. Og så skal jeg vinne der. Jeg spilte jo helt forferdelig. Ok, det er jo greit. Suka's best out. The lab is slowly imploding. Avoid the total damage wins. Run. Save yourself. Ok, så jeg tror det er sånn at det sprenger, og så skal du overleve. Ok, jeg tror det er noe sånt, hvis ikke jeg tar helt feil. Ok, ja, det er noe sånt. Du skal passe deg for... Ja, det bare... sprenger, og så må du ikke være i nærheten av TNT igjen. Ah, jeg skjønner. Da blir du sprengt og dør. Det er ikke bra. Jeg skal ikke dø. Jeg skal få prøve å ikke dø. Jeg skal ikke dø, jeg lover. Jeg skal ikke dø. Jeg holder meg i midten der. Det er ingen TNT-er her. Hvor lenge varer dette? Leaders. Hva er greia? Er det noe vi egentlig skal gjøre? Oi. Leaders? Hvorfor forsvinner de ikke nede? Er det noen som kan lede i dette? Er det poeng med denne gamen? Det står bare avoid. Åja. Du går sikkert i minuspoeng hver gang du blir truffet av en TNT da. Nå er jeg... drittlei den mikken min som bare skriver bakover her. Se der, se på det greiene her. Nå står det ikke stille. Det står ikke stille. Jeg trenger litt stativ, folkens. Ser dere det?
Jeg vet ikke om dere ser det en gang. Jeg tror jeg har kamera for langt vekk. Men ja, nå skal jeg vel mikken min for langt vekk. Skal vi se om vi får fiksa det her nå. Nei, det får vi nok ikke. Der kanskje. Der ikke. Det er litt dårlig mikstativ det som jeg har her nå. Det her er bare å slåss, tror jeg. Ja, du skal slåss, og så kan du få power-ups og sånn. Ok. Slåssing med power-up, rett og slett. Det er det det er. Jeg vet ikke hvor god jeg er til å slåss i Minecraft nå. Det er ikke i hvert fall et kill. Jeg pleier ikke å være så god til å slåss i Minecraft. Jeg skjønner ikke helt hvordan man slåss med det. Fikk tydeligvis et kill da. You were killed. Er det en power-up? Åh, regeneration, så syndsykt dopa da. Der fikk jeg et kill. Han lagget helt utrolig, eller er det jeg som lagger? Nei. Jeg vet ikke om jeg fikk kill det. Tror jeg ikke jeg gjorde. Der, jeg tok han. Wow. Ok, jeg ble drept. Fikk jeg et kill til. Der ble jeg drept igjen. Jeg ble drept hele tiden. Der har jo han jeg akkurat slåss på. Det var dårlig spawn for han. Holdt jeg på å si. Han fikk en. Ja. Han fikk en. Det var vel en regeneration. Der ble jeg drept. Dette gikk ikke så bra, tror jeg. I hvert fall kill. Enda et kill. Jeg ble drept. Det skal ikke være lett. Det skal ikke være lett, altså. Hva er det? Åh, speed. Men det er dava. Det legger helt utrolig. Fant jeg ut. Jeg tror det ble fjerdeplass på meg, ja. Og det er helt greit. Jeg fikk i hvert fall atomer. Men jeg vil helst være på den hylla. Yes, men dette her har vært The Lab, folkens. Husk å trykke på liker og abonner. Og så kan du slenge igjen en kommentar om du ønsker det. Så snakkes vi i neste episode. Og ha det bra!